President, Senterpartiet og Høyre er enige om mye i forsvarspolitikken. Men når det gjelder synet på PESCO, så synes det som at det er en uenighet. President, vi må huske på at NATO disponerer ikke egne militære styrker. NATO sine styrker er summen av NATO-landene sine militære styrker. Problemet med NATO-landene sine militære kapasiteter er at de er håpløst fragmentert. NATO står for ca. 25% av Europa står for ca. 25% av NATOs sine militærutgifter. Men slagkraften er antagelig lavere enn som så. Når man nå forsøker å få NATO-landene i Europa til å ta et større ansvar for egen sikkerhet gjennom å øke forsvarsbudsjettene, så er det også særdeles viktig å få mer forsvar ut fra hver krone i forsvarsbudsjettet. La meg ta et eksempel. Der Europa har 178 forskjellige våpenplattformer, så har USA 30. Der Europa har 17 forskjellige stridsvogntyper, har USA én type. Der er mye forsvarskraft å hente på å gjøre forsvarssystemene i de europeiske NATO-landene mer kompatible. Gjennom EØS-avtalen er Norge faktisk det eneste landet utenfor EU som er med i det innledende forsvarssamarbeidet i det europeiske forskningsfondet. Og det er bra, også av hensyn til norsk våpenindustri. Så har behovet for styrket nordisk forsvarssamarbeid vært nevnt både av Arbeiderpartiet og Venstre. Det nordiske forsvarssamarbeidet er viktig, men har også sine klare begrensninger. Og man skal merke seg det at Finland og Sverige nå sammenordner og nærmer seg NATO så langt som overhodet mulig uten å være NATO-land. Begge de to landene har inngått vertlandsstøtteavtale med USA, og under øvelse Aurora i Sydsverige i 2017 så deltok faktisk 4000 soldater fra USA, og i vinterøvelsen i Nord-Sverige i fjor så deltok hele Brig N. Det nordiske forsvarssamarbeidet er viktig, men vi må ikke leve på en illusjon at det har et potensial i seg til å kan være mer enn det det egentlig er. Og det er jo derfor at Finland og Sverige nå orienterer seg så sterkt mot NATO.